Ludvig Hoberg var en bergenser som levde på 1600- og 1700-tallet i Danmark-Norge. Han var både forfatter og historiker. Tenkningen og litteraturen hans hadde som oftest preg av humanismen og opplysningstida, samt barokken. Han likte å fremheve menneskers kvaliteter og evne til å lære. Han ga ofte kritikk mot samfunnet og andre tidsepokers tekster, slik som antikken og renessansens helteepos, gjennom sine litterære verk. Satirene hans inneholdt spott, som var kritikk mot samfunnet eller helteeposene. Han skrev ikke bare romaner og satirer, men også komedier som ble spilt på teatret i København på hans tid. Men han skrev også tragikomedien Jeppe på Bjerget. Han hadde reist rundt om i hele Europa, og derfor var han en viktig person til å videreformidle europeisk kultur til Danmark-Norge. Og dermed ble han en forfatter av europeisk standard, ettersom han hadde opplevd mange forskjellige europeiske kulturer. Han ble født i Bergen i 1684, og der vokste han opp sammen med sine fem andre søsken. I løpet av hans 10 første år hadde han mistet både moren og faren sin, og dermed flyttet Ludvig til onkelen sin. Onkelen hans sendte han på latinskole, hvor Hoberg ikke var særlig lenge, for at fetteren hans adopterte han, og dermed flyttet Ludvig til Gudbrandsdalen. Han var bare en kort periode i Gudbrandsdalen, siden Ludvig heller ville studere ved latinskolen i Bergen. Da ble han dimittert videre til Københavns universitet. De første studiene hans i København varte ikke lenge, ettersom han gikk tom for penger, og det førte til at Ludvig måtte dra hjem til Bergen for arbeide. I 1704 tok han embetseksamen i teologi, samtidig som han lærte seg flere europeiske språk, slik som engelsk, fransk og italiensk. Etter han hadde lest sin tidligere arbeidsgiver Smith sine reiseskildringer, ble Ludvig lysten på å reise rundt i Europa og oppleve forskjellige europeiske kulturer. Den første reisen hans gikk til Nederland og Amsterdam. Det var ikke bare i København han holdt foredrag, men også i Tyskland. Ludvig ble spurt om å være med på en reise til flere forskjellige byer i Tyskland, og så reiselysten som Holberg var, takket han selvfølgelig ikke nei til tilbudet. På tilbakeveien holdt Ludvig flere foredrag, og et av dem var i Leipzig og et annet var i Hamburg. København var kanskje den byen han var i flest ganger i løpet av livet sitt. Og i 1711 var han ferdig med sitt første litterære verk, som han kalte «En introduksjon til historien til Europas nasjoner». Etter å ha presentert to av sine tekster for den danske-norske kongen, Fredrik den 4., utnevnte han Ludvig litt senere til professor og ga han et reisestipend slik at Holberg kunne utforske Europa og europeisk kultur. Det var i 1714 Ludvig begynte å spasere til Amsterdam og gjennom Rotterdam, for så å ankomme Brussel med båt. Spaserturen hans var ikke ferdig der. Holberg gikk videre til Paris og så Marseille. Heldigvis tok han en båt til Genova. I 1725 til 1726 foretok han en ny utenlandsreise, og etter hjemkomsten ga han ut sine metamorfosisser som travesterer Ovid. Men det som ble kjent som han poetiske raptus tok slutt, og dermed skrev han det første av sine tre latinske brev til en fornem herre, der han skildret livet sitt. Hvem adressaten var, hadde stått strid om. Kanskje var han bare fiksjon. Lysten til å skrive komedier våknet på ny hos Ludvig da teatret ble opprettet igjen under Fredrik den 5. i 1748, og han skrev da hele 6 nye komedier, blant annet Plutus, Philosophus Udi, Egen innbildning og Abracadabra. Men humøret
var ikke så friskt og festlig lenger. Ingen av dem slo riktig an. Nå falt flere og flere for de franske konversasjonsstykkene i stedet for Holbergs komedier. Ludvig traff under et opphold i Paris den danske vitenskapsmannen Jakob Winsløw, som var katolikk. Winsløw prøvde å omvende Holberg, men dette resulterte bare i at Holberg ble antikatolikk og bevarte denne holdningen for all ettertid. Det er dermed ikke sagt at Holberg var hedning eller ikke troende. Han tilhørte den lutherske tro. Kunnskapene han tilegnet meg på disse reisene sine i Europa, kom vel med i årene som fulgte. Stoffet til Ludvigs komedier hentet han oftest fra samtidens Danmark. Han brukte både figurer og intriger fra oldtidens og senere tiders forfattere. Men jeg flyttet dem alltid over på nordisk grunn, bygde dem på selvsynet sitt og fylte dem med trekk fra livet rundt det han opplevde selv. Da Holberg slo gjennom som den ledende formidleren av europeiske kulturstrømninger til Danmark-Norge, ble han også den betydelige forfatteren i kongeriket på 1700-tallet. I tillegg fikk Ludvig tittelen som skaperen av det nordiske teatret og grunnleggeren av det moderne litteraturspråket i Danmark-Norge, midt i en tid som ellers var dominert av fransk og latin på det kulturelle området. Holberg var en mann som for øvrig var interessert i fornuften, fordi etter hans mening var det dette som bandt sammen samfunnet. Dessuten undret han seg over hvordan det kunne finnes så mye ondskap i samtiden, når man egentlig bare kunne la fornuften råde i stedet. Man kan altså si at han beveget seg vekk fra en religiøs forklaring på ondskap, henimot en rasjonalistisk tenkemåte. Holberg erklærte hensikt med sin forfattervirksomhet, var for øvrig å spre opplysning til gagn for allmennheten og til nytte for samfunnet. Dette stemmer overens med bildet av Holberg som framskrittets og opplysningstidets mann. Før Holbergs tid hadde vitenskapen vært underlagt teologien og dens forestillinger, for eksempel om verdensbildet var uangripelig. På 1700-tallets opplysning betydde at vitenskapen ble gjort mer folkelig, og var et framskritt for den erfartbaserte undersøkelsen, empirismen, som ikke minst ga vitenskapen nytt grunnlag og nye muligheter. Holberg bidro prinsipielt til denne utviklingen. Holbergs ideal for vitenskap var at den skulle gå induktivt fram og være til praktisk nytte, noe vi ser et morsomt eksempel på i hans betenkning over den nu regisserende Kvæg syge i 1749, hvor han resonerte seg fram til at smitten mest sannsynlig stammer fra mikroorganismer. Noe som er verdt å notere seg er at Ludvig som oftest fant seg best til rette i storbyer med stor kultur. Småbyer og natur interesserte han ikke i det hele tatt. Naturen var heslig, ifølge han. Han likte å kritisere mennesker og samfunn rundt ham. Den trang til å uttrykke seg i alle allegorier og symboler som kommer til syne i Holbergs senere komedier, viser seg alt i Nils Klims underjordiske reise fra 1741, som er en fantastisk reiseroman som først kom på latin i Leipzig. Denne boken er Holbergs dristigste verk. Her driver han gjøn med forhold både hjemme og i utlandet, og skriftet vakte både jubel og harme. Som historiker ønsket han også å moralisere. Ludvig skrev ikke for de lærde, men for den dannede allmennhet. Og i heltehistoriene sine skildret Ludvig med større sympatipersonligheter. Han var en sann opplysningstenker som var radikal og kritisk til konversjoner av alle slag, også kjønnshierarkiet. Holberg forsvarte kvinnekjønnet, men han var også en radikal.